Det var faen noe av det sykeste jeg har sett. Allan er løp. Skulle jeg aldri lenge liv. Nekta å tro at du klarer å svelle den hallo. Har du lyst til å se noe gøy? Det er jævlig. Breiklaven har bare tatt den største fisken oppi her. Det er en sånn opprettslaks da. Men jeg tror ikke han kommer til å klare å svelle da. Den laksen var stor, altså. Så ville det vært mye mer naturlig å ta igjen med de da. Litt på kanten av det da. Men jeg ser sykt. Jeg gikk forbi her da. Så hadde han bare tatt den. Jeg så ikke når han tok den. Han hadde tatt den på siden da. Ja. Enorm kamp mellom de fiskene, frem og tilbake, og så breifarbene, de er jo en av få fisker, de kan bevege tærne, som har grepet noe, så beveger de tærne bakover, sånn at de på en måte bare rester de ned i gapet. Ja, det var heftig, den var 10 meter mest to års. Den laksen var dobbelt så langt som den torsken, og litt større. Jeg tenker på hvordan tærene er nede i kroppen her nå. Jeg vet jo, altså breiflabber, de går jo litt på sjøfugler og diverse. Så av og til kan de ta for stort gruppe, rett og slett. Det kan jo bli breiflabberens døde, da. Ja, det hadde vært bare helt ekstremt.